Da la verdad. Oh, jo finis, pnip. Jeg var du sminket før du kom, så det i hvert fall ikke nå. Antageligvis den maska jeg langt der på. Ja, denne mora kunne vi gjøre mye rart med. Hun kunne vi virkelig herse med, altså. Hun kunne vi virkelig leke med. Ja, ikke sant? Jeg begynner å pumpe litt og få tak i øreflippet. Det kult, skjønner du. Ja, dette blir videoen sin, du.